roses on strings, angel wings. Collect the commandments in my garden. A rose on a string, once behaved, twice is not a fling. What once was, stars in a row on a sunny morning show. Det var. Og det du leverte nå i dag med den særegne stemmen din, var sinnssykt bra. Det er jo en forvandling til at du står og prater som en sånn solstråle med hele fargepaletten. Og så på 1, 2, 3 så er det en sånn nattklubb i New York. Jeg har ikke vært på det, men du har sikkert vært på det. Det var litt nattklubb i New York, ikke sant? Nei, det var det ikke. Jo, men det var også, det var veldig fett. Ok. Fra du startet til du stoppet hadde du oppmerksomheten min. Dette var veldig underholdende, veldig bra. Og bandet ditt også. Dette sammen var veldig, veldig mye bedre enn forrige. Veldig bra jobbet. Ja, tusen takk skal dere ha. Da ses vi senere. Det som er litt artig er jo at da en massemorderske fra Selbu kan føre deg helt til semifinalen i Norske Talenter, og kanskje helt til topps, liksom. Det er litt gøy. Ja, det er artig. Vi ses utover, Lise. Takk.